Hei alle sammen, og velkommen igjen til Språklabben Dialog. Her står jeg på grensa mellom Tjuvholmen, Akerbrygge og Vika. Der befinnes den serbiske ambassaden. Det kanskje viktig å vite hvor ambassaden til et land man kommer fra. Og i dette tilfellet, siden de fleste blir serbiske, ambassaden ligger der nede ved, mellom Tjuvholmen, Akerbrygge og Vika. Det er det. Nummeret av ambassaden og sånne ting dere finner sikkert i gule sider. Ja, gule sider er norsk telefonbok. Det blir det. Bare å posisjonere hvor befinnes ambassaden, den serbiske ambassaden. Ha det godt, og ses vi snart igjen.